Sondre Stokke har prøvekjørt topppremien i Vipps-lotteriet da, en elsparkesykkel til 12.500. Sondre, du kjører i skjerm og øvelser, og det kanskje greit, eller? Ja, det har blitt et par ganger før, men jeg tror ikke du skulle ha sluppet meg løs i trafikken der inne. Nei, det her er det bra skuvi. Et praktisk hjelpemiddel kunne jeg vært for deg som bor i Trondheim, kanskje, vet du ikke? Ja, det en del sånne her som står omkring i Trondheim nå, som du betaler vel en 3 kroner i per minutt, eller noe, tror jeg det. Så det nå fullt av dem i Trondheim. Er det noen rekkevidde på over 100 kilometer, så du kunne jo teoretisk pendle til trening med den her da? Ja, det tror jeg så fort ikke jeg engang, men da hadde det blitt tatt lang tid til å få trening. Så. Ja. Men du har fått med deg dette med Vipps-lotteriet, Sondre. Antar du håper at folk støtter opp under det? Ja, det absolutt. Så, som folk sikkert har fått med seg, så det jo masse bra premier, så det bare å kjøpe seg lån. Mm. Største gevinsten for oss vil være om vi starter opp igjen, da, Sondre. Hvor du tror om det? Nei, jeg hørte nå at det var åpnet for kontakttrening frem i dag, så vi gleder oss til å begynne å spille ordentlig fotball igjen. Motivasjon til da, guttene her, da. Hvordan er det med deg? Nei, den har vært, egentlig vært veldig bra og tatt forholdene i betraktning. Så tror jeg vi får oss en ekstra boost nå, som vi endelig har fått tidspunkt å åpne opp for kontakttreningen. Du tror vi bra stilt og forberedt, eller? Ja, trent godt, og løpstesten visste jo at folk har holdt formen like, så det ser bra ut. Mm. Og premien strømmer på, så til Vipps-lotteriet, 12.740 er det man skal sende 100 kroner på, er lodd til, så det er bare å støtte opp deg. Ja, absolutt.